Ser ut som jeg spytta ut rett i 80-tallet. Jeg ser så mye bedre ut i speilet der borte enn her. Kanskje fordi speilet er så langt unna. Jeg har blitt skikkelig flink til å drikke vann i det siste. Jeg føler meg så mye bedre når jeg drikker vann. Men hallo! Hjertelig velkommen til en vanlig video igjen. Det har vært, ja, det har gått noen uker. Jeg bestemte meg jo for at ikke jeg skulle legge ut noe på YouTube eller legge ut noe på Instagram den perioden hvor jeg la ut klipp fra boka, rett før lanseringen. Og etter det så har det bare vært så veldig mye, og jeg har vært litt, som jeg sa i forrige video, jeg har vært litt deprimert. Men har begynt å få liksom litt sparkle back again. Så derfor så har det ikke kommet så mye videoer. Det har kommet igjen. Wow, gratulerer. Det er så veldig flink gutter bær. But I'm back now. Jeg må bare tipse dere veldig, veldig raskt om denne boka her. Den heter ADHD og samliv. Og jeg drev og leste gjennom denne boka her så mye i går og i natt. Dette er ADHD-bibelen. Her lærer du alt om hvordan det er å ha ADHD. Hvordan det er å leve et par med ADHD. ADHD og samliv. Kjøp den, den er dritbra. Gjennom hele boka så er det sånn er jeg, og sånn er jeg, og sånn er jeg, og sånn her er jeg. Og jeg har lært at det er væske i frontallappen som ikke er der for de som har ADHD og masse sånn. Nei, det er, ja. Impulskontroll, hva er det? Nå som jeg har dere, så vil jeg bare si at det er 4 dager igjen å bestille den her med signatur. Dere kan bestille den når som helst i år, men da blir det ikke med en signatur. Så hvis dere går på linken i bioen min, så kan dere bestille den her innen fredag 10. september, da med en signatur. I noen av bøkene kommer jeg også til å skrive en liten hilsen. Så ja. Men yes, i dag skal vi snakke om litt sjekkereplikker. Det likte veldig godt sjekkereplikker del 1, så derfor så lager vi en del 2. Let's go! Let's go! Are you a museum? Altså jeg, og min engelsk. Are you a museum? Cause you're a work of art. Åh. Hvis korona ikke kan få deg ut av huset, kan jeg? Du har fin bil, men skal vi pynte den med rosa terninger? Ja, fordi når du har sånne terninger i bilen, så svart representerer sex. Rosa representerer, I don't know, jeg vet bare at svarte terninger, da har du knulla i bildet, sånn, ah, hefty fact. Er det forresten bare jeg som synes sånn terninger og Wonderbaum og sånn, er sånn sinnssykt harrig? Hvor mange knapper skal trykkes på for at du blir turned on? Jeg har mistet sengen min, kan jeg låne din? Du ser litt firkantet ut, skal jeg rundpule deg? Det er veldig mye klisjé her, det må jeg bare si. Jeg er en person som egentlig ikke bruker så veldig mye flørtereplikker. Jeg har bare på meg, altså da jeg var på date med kjæresten min før vi ble kjærester og sånn, så bare hadde jeg på meg de buksene som ga meg størst rumpe. Det holdt da, så. Jeg er alene hjemme! Kan jeg pegge deg? Hva i farsken betyr å pegge? Er du et kamera, for jeg smiler hver gang jeg ser deg. Jeg smiler aldri når jeg ser et kamera, jeg gjør sånn. Eller... Do you want to draw? Cause I want your D in my raw. Ok. Du er kanskje ikke den beste på fotball, men jeg har 2 baller du kan øve med. Sende en an. Prøver bare å legge an på deg. Eller sånn der, hvis du er på Tinder eller noe, så bare skriver du inn en hundemoji. Og så venter du en halvtime, og så bare, å herregud, der var han, sorry. Han klarte å komme seg løs fra båndet, men nå har jeg endelig funnet han. Hei, hei, hva skjer? Oi. Ok, man slår liksom gutten i kuken, haha. Så spør du om du skal blåse. Jeg tror ikke gutten hadde satt pris på det. Så, ikke gjør det. Har du forsikring, eller? For du har gitt meg bulkebuksa. Ja, den kunne dere. De kaller meg rævslikker for en grunn. Uff, altså sånn rimming. Slikker opp. Nei, takk! Liker du salg? Fordi klær er 100% av hjemme hos meg. Jeg har mensen, vil du være min tampong? Er det et speil i buksene dine, fordi jeg kan se meg selv i de? Hvis ikke den funker, så vet ikke jeg. Is your name Winter? Because you'll be coming soon. Det hadde passet bra nå, for nå kommer vinteren snikende på, sakte men sikkert. En gang hadde jeg sex på skolen, og så bæsja jeg meg ut imens, så vi måtte ringe vaktmesteren.
Okay. Hvis min kjærlighet til deg kunne måles i litere med melk, så hadde du vært en hel ku. Halla baby, liker at du snakker til meg, for da slipper jeg å snakke til deg. Ha, litt dårlig. Ja, den var elendig. Fant deg i ordboken her om dagen, rett ved siden av smeldig. Det var den beste til nå, synes jeg. Hei hei, du ser ut som et fantastisk knull. Hvor er de bra da? Hei, vil du bli med på en tur? Bare vær obs, fordi i morgen må du begynne på ny klamydia-kur. Skjønner ikke, hvor er de bra? Jeg er sjalu på hjertet ditt. Det pumper inni deg, men ikke jeg. Hvis du var en terning, hadde jeg kastet deg over bordet og håpet på sex. Hot! Har du fått et strykjern i trinne, fordi du er strøken? Er du en sopp, fordi jeg hadde likt å spise deg? Og det er liksom sopp det deiligste du kommer på, eller? Er du en is, fordi jeg vil sleike deg? Altså, du er det her. Åh, jeg er litt skuffet over dere nå, kjenner jeg. Halla, kjekken, hva har du bak smekken? Skal vi gå bak hekken og sjekken? Hvis skjønnhet kommer innifra, da er du vrengt. Det er det ekleste jeg har hørt. Vedder på at jeg kan treffe navlen din fra innsiden. I have to complain to Spotify for you not being named the week's hottest single. Jeg er veldig glad for at jeg da i 2016 ikke satsa på å ha en YouTube-kanal på engelsk. Fordi det er en fun fact dere ikke vet. Jeg lagde en video på engelsk, og det var ikke langt unna før jeg publiserte den. Og det er jeg veldig glad for nå, fordi da måtte jeg jo bare ha holdt det gående. Hello and welcome to my YouTube channel. Today we are going to talk about pick-up lines. And yes, so okay. Hvor tregt er ikke det? Did you fart because you blew me away? Veldig mange av disse her er på engelsk. And I'm not amused. Liker du pizza? Fordi jeg har en big one i buksa. Asj, faen. Altså, sjekkereplikker som handler om sex. Jeg synes ikke det er... Jeg synes det er uflatterende. Begynner jeg å bli voksen? Altså, noen av dere pleier alltid å misforstå når jeg har sånne her poller på Instagram hvor jeg ber dere om å stille spørsmål. Her plutselig kommer det en 24 timer på badet. Altså, les en story før dere sier noe. Hei, baby. Jeg er fullvaksinert. Har du en stygg kjæreste? Nei? Vil du ha en? Det er den jeg skal bruke på kjæresten min. Hvis du var en potet, ville du vært en søt potet. Ja, her kommer den her som jeg mente litt på Tinder i sted. Den Anna der. Oi, sorry, var ikke meningen å legge an på deg. Det er veldig gøy. Har du rom for en ekstra tunge i munnen din? Asj, faen. Fryser du ikke? Du har vært naken i tankene mine ganske lenge nå. Jeg holder på å planlegge fremtiden min og lurer på om du er ledig resten av livet. Den var veldig søt. I like thee. Er du en veranda? For jeg vil beise deg hele sommeren, baby! Den som går inn så sykt mye er. Jeg har mistet telefonnummeret mitt. Kan jeg få ditt? Og det er ikke originalt lenger. Stop! Are you from France? Because I fell for you. Er du e-buks? Fordi du får meg til å komme i buksa. Får du glass med hver gang du tar e-buks? Burde du ta en helsesjekk? Are you from Tennessee? Because you're the only 10 I see. Jeg tror veldig mange av disse her er hentet fra TikTok, på grunn av at det er på engelsk. Hallaballa, hvordan henger den? Det der pleide vi å si genuint på ekte, da vi var yngre på ungdomsskolen og videregående og sånn. Til hva skjer, liksom. Hei, står du her og henger, hva gjør du? Hallaballa, hvordan henger den? Are we Nike and McDonald's because I'm doing it and you're loving it? Du er en 9 av 10 fordi jeg er den ene du mangler. Jeg fant dette på nettet for også, da en titt. Altså, Siri bare popper opp alltid. Altså, jeg skjønner ikke. Hva er det jeg sier som får hun til å poppe opp? Hei, Siri! Ha det! Vi ses snart. Ja, det tror jeg på. Er du en delfin? For du er en del finere. Du vet at kroppen din består av 70% vann. Jeg er jævlig tørst. Hæ? Jeg visste at kroppen hadde mye vann, men er det så mye som 70%? Vann i kroppen, Google. Kroppen vår består av opp til 60% vann. Ok. What the heck? Altså, har dere alle sammen vært med i samme gruppe her og sagt at du skal si sånn og du skal si sånn? Fordi at alle skriver det samme hele tiden. Den delfin, det er sånn 15. gangen jeg finner henne nå. Hei, gikk ikke vi på to forskjellige skoler? Er du ei kaga? Si jeg elsker kaga. Jeg er et bankkort. Kan jeg slide gjennom deg? Hallo, jeg er et bankkort! Ok. Har du bæsj i trynet, eller er du bare dritfin? Har du egentlig bæsj i trynet, eller? Den her er det så mange som har skrevet. Dagens ord er bein, eller føtter.
La oss gå hjem til meg og spre ordet. Aha. Are you my homework? Because I think I'm supposed to be doing you. Hvis jeg hadde fått en krone hver gang jeg tenker på det, hadde jeg hatt en, for du forlater aldri tankene mine. Tankene mine. Shoulders, knees and toes. I forgot head, but I'll give you that later. Sorry. Jeg er ikke så god i algebra, men jeg vet at du er 6-7. Den også er det ganske mange som har skrevet. Altså, kom igjen! Tempoet på dette her er alt for lavt! Men tusen hjertelig takk for at dere så på. Jeg håper dere likte videoen. Hvis dere gjorde det, husk å gi den en tommel opp. Og så snakkes vi i neste video. Hei da!